distriktsopprøret, er det over? Nei, det ikke over. Det lever I beste velgående, det har bare flyttet seg sånn at det kommer til uttrykk på en annen måte enn det vi så før valget I 2019 og 2021. Hva skal vi si om Senterpartiet og Arbeiderpartiet, hvordan de forvalta den store tilslutningen de fikk? Ja, svaret jo ganske selvforklarende. Det jo bare å se på meningsmålingene. Arbeiderpartiet sitt nivå nå mellom 15 og 20%. Senterpartiet ligger et sted mellom 4 og 6%. Så svaret fra velgerne jo ganske tydelig. De har forvaltet dette tillitsvotumet på en svært dårlig måte, og velgerne ser på dette som en regjering som egentlig preget av handlingslammelse og først og fremst ikke klarer å og håndtere den virkelig store saken som nordmenn opptatt av, nemlig strømprisene. Og så lenge man ikke får gjort noe med det, så vil nok denne regjeringen fortsette å streve på et nok så lavt nivå. Du sa I innlegget ditt at Erna reiser rundt som en statsminister på permisjon. Hvordan kan Senterpartiet og Arbeiderpartiet eventuelt stoppe hennes fremgang? Nei, altså Erna Solberg jo en politiker som ganske populær personlig, altså en personlig popularitet. Det kom under pandemien og måten hun og hennes regjering håndterte det på. Og det klart at når hun nå da varsler at hun skal være partiets statsministerkandidat om 2,5 år, så det en opplevelse av at det en statsminister som på en måte ute i en permisjon og egentlig venter på å komme tilbake. Dette veldig vanskelig å håndtere for regjeringen. De kan bare møte det med politiske løsninger som folk vil ha, innfri noen av de virkelig viktige løftene som de ga til velgerne I 2021. For eksempel at strøm og elektrisitet I dette landet skal være kontrollert av politiske myndigheter og ikke av et marked. Klarer de å løse det, så tror jeg at de kan få økt oppslutning igjen. Helt til slutt, sammenslåing av fylker og kommuner løses opp. Hva kan du si om Finnmark-Troms? Jeg tror ikke at dette vil føre til noe økt oppslutning for regjeringspartiene I Nord-Norge. Det har vist seg at denne saken egentlig ikke noe som veldig mange har vært opptatt av. Det har I hvert fall ikke ført til noe særlig økt oppslutning om regjeringspartiene. Og så ser vi også at det blir problemer med å finansiere tjenestetilbudet I Finnmark når de nå får sin selvstendighet tilbake. Det koster å drifte et fylke, og hvordan skal regjeringen løse disse problemene vi kommer til å se I Finnmark de neste årene. Det et åpent spørsmål. Så jeg tror at på mange måter så akkurat disse sakene om kommunesammenslåinger og fylkesammenslåinger et spor som det lett å fortape seg for regjeringen. Det gir liten politisk gevinst I alle fall.